Endelig, i vinter, forsto noen ansvarlige politikere at dyr ikke er en ting. Jeg satt hjemme og skrev på min fjerde krimroman. Jeg hadde fordypet meg i veterinærfaglige råd. Og hvordan i all verden kan det ha seg at også i Norge så blir det en saus mellom ministerposter og pelsnæring og økonomiske interesser. Og så tikket det inn en SMS, og jeg åpner den litt lykkelig over at jeg kan få slippe å sitte og bite i tastaturet, og der står det: «Hurra, vi vant!» Og det var fra Siri. Det gikk litt tid før jeg forsto hva det var, men da det gikk innover meg, så spratt jeg rundt på gulvet, og jeg tror katta trodde jeg hadde klikket, for jeg hylte: endelig er det pelsdyrenes tur. Dessverre tar det veldig lang tid å avvikle en næring, og det er jo derfor vi er så mange som har møtt frem her i dag. Nå er det så på overtid. Få dyrene ut av burene nå! Men vi kan ikke bare peke mot Stortinget, vi må snu speilet mot oss selv, rett og slett. For hva gjør vi når vi går inn i en alminnelig butikk som har anorakker, jakker med pelseffekter, hansker med pelseffekter? Hva gjør vi da? Jeg er ikke ute etter å lage fred for dyrene med krig. Men jeg har begynt å gå bort til den som står i kassa, betjeningen i butikken, og si: «Jeg hadde egentlig tenkt å kjøpe noe hos deg, men jeg kan ikke gjøre det så lenge du har klær med pelseffekter.» Jeg oppfordrer alle til å gjøre det på samme måten. Ikke vær stygg, ikke munnbruk. Vi trenger ikke det. Dyrene ville ikke ha gjort det på den måten, men å gjøre det fredelig. Og for den siste setningen på min appell i dag, måtte alle universets stjerner regne over pelsdyrene. Takk for meg.